marsvin til jul, pappa? Marsvin? Er det noe god idé? Ja, vær så snill. Please. Ikke så veldig kresen, altså, men jeg tror vi tar ribbe i år, er vi. Fleipe, spøke, tulle litt. Skape, knall og fall. En hverdag full av rakkeskap. Det er oss i et nøtteskall. Rockemusikk? Det er jo veldig rart, da. Fordi at det, sånt nå har jo ikke vi her på gården. Spille rockesanger av Vilma Løv. Det har snøvlet sånn at jeg måtte låne litt grann gjødsel til noen blomster her på taket. Nei, men det driver seg. Nå? Midt på natta? Det er nattfjoler. For å leve trenger vi julegruppens magi, og lange tradisjoner sørger for å gi oss et liv for at vi. Vi finnes i alle bygder, på alle gårder. Det står en visse bak, han går ikke slå med. Nå vil vi se da, sjekke at det ikke er noen. Her er det stille og rolig som bestandig. Det er fint. Og det er tyst overalt. Ja, far koser seg litt, altså. Har vår tid slutt i natt? Vi får løsne mer grøt som trenger til å holde meg. Da skjer den ultimate, den fantastiske, den gigantiske, svære greia vi har vært for nå!